Hei ho folkens, og vent nettopp velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Bluedud, og vi skal nå fortsette på å spille GTA Vice City Definitive Edition. Forrige episode så har vi kjøpt en del eiendommer, og vi har gjort oppdrag med en av de, med sånn adult underholdning for å si sånn. Og nå står vi utenfor her med bilforretningen, eller faktisk nede i garasjen. Her har vi faktisk en spray and pay, det er noe jeg har klart å overse, og så har vi faktisk en del garasjer her, som jeg kan oppbevare biler, og jeg har oppbevart denne her. Som jeg skjønte i forrige episode, det er mulig å kjøre race her, og det er faktisk her, Vice Street Racer, earn cash, not kudos. Og slik jeg forstår, for å kunne tjene penger for bilforretninger, så må de gjøre bilrace. Nå tenker vi på at vi skal ta et, du kan se hvor mye du kan tjene, entrance fee, 10.000 for det hele runden liksom. Jeg har lyst til å ta den, bare ta en for å vise, vi må ta rask bil her. Og det er jo denne her jeg har lyst til å bruke da. Så skal vi begynne her da. Race nummer 1. Go! Så det er viktig å bare holde roen her bent i bunnen. For de andre har ikke helt bent i bunnen for å si sånn. Det er ganske enkelt så langt. De er jo langt bak allerede. Det blir ganske enkelt så lenge jeg ikke roter det til. Enkelte bilspillere har jo en sånn strikkeffekt. For å si sånn. Med at da jeg er langt foran, så vil jeg uansett hvor kjapp jeg er, så vil jeg alltid klare å komme og ta meg igjen, altså. Det er litt sånn drit. Spesielt. Men det er jo for å liksom holde en viss spenning, og men samtidig, jeg tror ikke jeg har i GTA-spill. I think, og håper det. Men så langt går dette her ganske greit. Ingen crash og sånn. Det har vært lite biler vår, da. Har det noe kanskje med racer å gjøre, kanskje? I hvert fall vært nice. Det er den beste måten å tjene penger på i spillet på, med å ta og kjøre denne banen her. Noe som er herlig. Så nærmer vi oss mål her nå. Og se hvor mye vi tjener. 40.000! Faktisk for å få en liten fortjeneste, at du får litt penger inn i bilbutikken, så tror jeg 100% sikker at du må ta alle resene som er nede i garasjen her. Nå tenker vi neste vi skal ta og gjøre, bare for å vise litt av disse bilforretningene, og ta og kjøre isbil, hvorfor ikke? Tror det kan være gøy. Ta denne. Mr. Whoopi. De er ikke vennlige, Tror vi kjører et annet sted da. Tror ikke Harley Davidson-gjengen har lyst på is, får jeg inntrykk. Nope. Kanskje må stoppe bilen. Neste lurer det på. Da kommer det folk. Nå har jeg lyst på is. Nå kommer politiet her. De liker ikke at jeg driver med dette her. Jeg selger vanillis. Jeg selger sjokolade. Kokan. Du har lyst på vanille? Ok, det skal du få. Vær så god. Sånn. Så midt inne i veien og selger is her, ikke? Why not? Vi ser om jeg får noe oppmerksomhet fra politiet her, siden jeg er på politistasjonen. Ser ikke sånn ut. Så det er jo ikke begrenset hvor på et eget spesifikt område, så det er i hvert fall forhåpentligvis nice. Skal vi se. Jeg lurer på hvor mange kunder jeg skal ta før jeg gir meg. Beste plassen å selge is, det er jo her på stranden. Ja, det er folk som driver og koser seg. Se om de har lyst på is, kanskje. Var det en i alle fall? Ok, nå er det to stjerner. Jeg må ikke stå for lenge på et område med andre ord. Nå er det sånn at politiet blir litt mer aggressiv her. Jeg burde jo være litt mer påpasselig med det. No! Distribution mission over. Fy. Men jeg tror ikke jeg har fått nok kunder for at jeg kan få tjenest på denne isbutikken enda. Men da tar vi gjøre noe annet da. Nå har jeg kjøpt det stedet her. 30.000. Jeg har mulighet til å save her, og jeg har faktisk mulighet til å gå inn. La oss se her. Pole Position Club. Her, ok. Da vet vi det. Hvis det blir for lenge inne, så betyr det at de tar litt penger fra meg, og det trenger vi ikke. Det trenger vi ikke. Det skal være mulighet til å tjene penger her også, men da, jeg tror sikkert jeg må sitte inni der og se på henne danse en god stund. Jeg tror faktisk det er, altså. Hvis jeg husker det. Skal vi se hvor mye dette her skal det koste? Jeg kan gå inn, ser du til, allerede nå. 120.000, det er noe jeg ikke har råd til. Det er langt ifra råd til det enda. Det ser ut til å være det dyreste stedet i dyreste eiendommen i hele byen, faktisk. Her borte er stedet. Her er det en avisbutikken. Eller avis, der de selger avis. Der de produserer avis, mener jeg. Hvor mye koster det her? 70.000.
Det har jeg ikke nok til. Det er litt kjipt. Det er litt kjipt det der. La oss bare ta og kjøre bilres. Hvorfor ikke? Bare for å putte opp penger på den måten. Sånn. Har jeg 70 000 nok til å kjøpe avisproduksjons... Avisfabrikken er vel det det heter, med det rette ordet å bruke. Men før jeg gjør det, så tenker jeg å gå tilbake basen min og bare få litt armor opp og litt våpen. For jeg har jo enkelt der gratis bare å gå til basen min, altså. På den måten. Ta-da. Printbox purchased. Nice. Da er vi oppdrag her. Skal vi se. Spilling the beans. Det virker tomt, kanskje. Men det ser enda med hånd der. Mr. Vassetti? Hey, you bought the old printworks? Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life. You planning on selling the old machinery? Breaking it down? I'm thinking we might print something. A newspaper, a magazine. Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years. Really? Huh. Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida. A syndicate? Yeah, but just rumors is all I've heard. I know a man who's good with rumors. Okay, for can break drosje for come to se da. Ja, la oss gjøre det. La oss benytte sjansen til det. Så er vi fremme? Ja, vi er fremme. Look at the ass on that. What do you know about counterfeiting? Oh, I'm fine, Paul. What about you? Den trenger å vite litt hvor den fortjente penger på... Triads. They've got a shipping company down the docks. Så jeg må liksom stjelere pengeplatene før det kommer frem til de syndikatene. Er det sånn å forstå? Jeg er nødt til svære til å kutte ut med lyden på spillet der, altså på grunn av det var musikk der selvfølgelig. Så de på denne båten her, ja. Jeg ser oppå der, det må være der også. Spørsmålet, vil jeg problemer når jeg kommer inn her? Jeg må liksom kanskje passe på med livet mitt. Ok, jeg har mistet en del armer her. Ikke bra. Kan jeg gå inn her? Nei, det kan jeg ikke. Det ser ut som det spånes uansett hvor mange det kommer. Her er inngangen, ser jeg. Jeg fikk i hvert fall litt armor der. Nice, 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 nice. Så går vi inn her og henter platene. Not the face, not the face. Kanskje jeg har informasjon om hvor de platene er. Oh boy. Det er ikke bra. Ikke bra, jeg så shit i no. Skal jeg bare løper ut herfra, og tar vi denne her. To stener, det skal gå greit mindre de stopper meg her nå, noe de ikke gjør bra. Da kjører vi til painspray. Trenger jeg det? Jeg tror ikke det, jeg tror ikke det. La oss bare kjøre rett til stedet. To stener skal gå fint. Jeg går ikke, jeg trenger å ha de vekk, ser du til. Da har politiet finnet ut hvor jeg lager penger, ikke bra. Hvorfor står du bare ro? Jeg trenger en bil for å kunne... Det er litt vittig å se at politiet står ute og de har ikke lyst til å gjøre noe, liksom. Flere oppdrag. Jeg tar et oppdrag til det. Hit the courier. Alright, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have 5 minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses 5 minutes after I get back. Got it? Don't you worry, Tommy.
we'll be ready. Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of. Nice, nice. All right, everybody cool? All right, I'll catch you later. Så det er muligens det siste oppdraget for dette stedet her, før vi virkelig kan tjene penger. Counterfeit plates couriers arrive on the docks in a helicopter any second now. Jeg ser også, det er mulig til å... Ja, jeg husker at jeg også kan kjøpe seg der. Og det er noe du kan gjøre sånn båtres med stedet H. Det er jo kult. Hør på deg. Kan du skyte på meg? Du skyter faktisk. Ok. Kan du ha en lite liv og ser ikke hva som sitter på meg en gang? Ikke bra. Jeg har bare kommet på dokken her, nå kan jeg ikke se. Nice, er det bra? Thank you for the money. Men det var stjerne også da, så tar han seg litt under ting. Jeg måtte en del liv og armor. Det gjorde jeg. Men dette skal gå bra. Jeg må bare komme til Pain Spray. Jeg er sikker at jeg trenger å kjøre dit først. Så gjør jeg det. Og leverer de platene her. Sånn. Print works as it completed. Nice, nå får jeg faktisk tjent litt penger her også. Print will now generate revenue to a maximum of 80,000. Make sure you collect it jevnlig. Så nå vil det komme inn litt penger på denne her, altså. Jeg har faktisk lyst til å gå og kjøre til basen min bare for pels og armor og litt våpen. Jeg synes det også, da kan det være greit å avslutte på videoen da. Og mellom rekordingene så må jeg få ha litt mer penger, for jeg trenger å kjøpe eiendommer. For å kunne kjøpe eiendommer så trenger jeg penger. Og beste måten er da, det er bare å kjøre det reset der. Tjene 30,000 hvert res på det største løpet. Så... Jeg trenger jo ikke å ha reset der et par ganger, tenker jeg. Ja, da er det bra egentlig bare å avslutte her. Så hvis du er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Del med mange kompisar, trykk på tommel opp. Det setter også pris på. Så inntil neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue world.